Kom ett nattra kom. Jag har sett mig här vid en nattra bita. Jag snackar vet du. Ja. Ja. Halleluja. Det forteller meg til at jeg ikke populærer. Ikke populærer. Da Bibelen så der vinner ikke fremme, og så sier det, nei, det gonger, det blir ilt året der, for at da er det ikke. Ja. Kvoi, kvært. Hva følger? Nei, det tog seg ilt om det enn. Kvært det altså? Kvært? Kvoi? Nei, det enn at det her som du sier om presten og Fuglafyr. Ja, det kunne de bare bo i døse. Det kunne de sagt 1000 fyrre træt. Arne, jeg bakt meg. Jeg har aldri bakt meg. Før skulle de dø. Før skulle de slappe av flensa med sundur, kvett med sundur i 3000 petter, grilla med og ete med til pinna med et. Arne, jeg skulle... Nei, faktisk... Arren? Nei, altså... Og hverst pette skulle bare råpa at jeg hei ratt. Og jeg måtte det som jeg sier. Og kom jeg ångan til og i munne livande løyve. Jeg sier neka annan enn det som jeg sier. Hon en helvedes svika profetinna. Tenk hva hun Og bispor vardiana og i allmänna rummen og i høyla viko og fordømte meg for jeg sier ta øynasta ratta som skulle siast og ikke sier han da og ikke har han sagt det enn den helvedes svika profetin han Han også noen helvedes svikaprofeter, Jekvann Fryksson. Skal jeg si det øyne fra tre? Han en helvedes svikaprofeter. Sodomi ringasta synd og i baugene. Ringasta synd i baugene. Ja. Salmur 11, vers 5 og 6. Herren røyner hin rattvisa, men hin vonda, og han som elskar harskap, sal hans hætar. Og på hin vonda skal han regna snerrur, eld og brennestøyn, og en rævuljan ødnarvind. Hesen skal være skamteren av dara bikar. Du hever en skamt og en bikare, ta det fullt, så tømer Herren det så fast som du vil såa, som du er oppe på det. Han vondet, han omvendet, han herda i syndaren, han øyer helvete og i vanto. Og de som røyser seg opp og i fakstens mitt og sier seg være årsens tjenere, sier seg være talerør Guds, sier seg være Jesu ombudsmenn, taler for han, og djeva syndaren og vind i seglene og i Jesu navne helvetes bød. Helvetes bød. Og til vita det jo at presten og Fuglafyr i Anne-Mette Kristensen hon og i 2011 eller 12 valgte det var og i havn og i Nordlandhusen helt en allmennan firelestur fire vojing av sodomitton. Vojing. Som prestur. Nei, så var det lykka mye som hun gjør det, og i prestabøna eller ikke, hon prestur. Du prestur, så skal du være frelstur. Du en pratikum av Guds ord, så skal du være frelstur. Du løyer falskje. Og det er ikke etter der. Til lykka mye som du gjør det, og eller ur prestabøna til lykka folk. Du prestur. Nei, annet det prestar i slik til. Ongen prestur i Nytt Testamentet. Utan til at vi en heilar prestaskapur. Vi øll prestar som frelst.
Till det här vi skulle tjäna på en öron och Jesus Kristus det. Vi åren, be för en öron, tjäna på en öron, hjälpa på en öron. Som präster. Men till en andlig tjänast då. Det är inte det att du har mittlengång med vår och en ombås med vår godsvägna för falschen och det må komma till toin, annars har det inte vi goda gärra. Det är Patrik och det är höjndamer, det är falsklära. Ett kvart människa jag gör kan vara bönt till Guds, men jag nu Jesus. Det är bara en mittlengång med och mitteln gode män, till med och Kristus Jesus. Timoteus 4 Timoteus 2:5. Det är en god och en mittlengång med och mitteln gode män, med Kristus Jesus. Det är en god og ein mittengång med over. Ingen prestor, ingen pave, du ikke bruker forresten her. Det er ein mittengång med over. Du kommer til Jesus, og han løy til fægeren. Han sier sjálfur, Jesus sier sjálfur, veverens han løy til løyve. Ingen med over kommer et fægeren utan vi mer. Skal du komme et fægeren, inn i et honom, atlan vi et honom, så skal du komme til Jesus Krist. Halleluja. Ja. Han vant, han øyer eld og brennestøyne vanto. Han øyer helvetes eld du vanto. Så du mittar øyer helvetes eld du vanto. Og han tar vente om. Sørst du, er vi anstygt for dem som djevas i til syndene og verje henne og spotta Guds ord. Jeg er anstygt for dem. Anstygt for dem. Men jeg vil tutsjofalda anstygt for øyne som sier seg være Jesu Kristi tænare og valsignade og sier det til ordan. Gud som slett døma til kun. Gud elskar til kun utikare synd. Det gjør han slett ikke. Det er vrøyenar bøten. Vrøyenar bøten. Vrøyen vil verand jo at det kun. Djeva det til kun evig til syndene og elskar henne og fortsette oi her. Johannes 3, 36. Han utrur av sonen hever evigtverande liv, og han utrur ikkje sinenon, skal ikkje suttja liv, men Guds vrøye verur verande av honom. Hon er her nu, og han vil ikkje tryggva av Jesus. Han kommer ikkje inn i Guds kærløga som er i Kristi Jesus. Han er utanfyrir. Han er et vrøye nærbaten, og Guds vrøye verur verande av honom, hvis han ikkje vil tryggva. Han øyda til honom bøye, han kan det ikke møte deg, men han vil ikke. Og ettersom han ikke vil, så fer det honom forboi. Ta fer honom forboi. Ja. Vrøyen er bøten, ja. The children of wrath. Aulutensens bøten, hikk. Efesus 5:6. Let ongan mann vittløya tikkun vi fafongten åren. Let ikke fullfæra prest og bisp vittløya tikkun vi fafongten åren. Liffrande åren. Tog for hese tingene kommer vrøye gods og på auløytnes bøtnene. De som er auløyen, de som ikke vilja djeva seg ivet til Guds vilja. De som ikke vilja tryggva. Så at du tar berja ved at du trust, Jesus kommer inn i ditt hjerte, hallig andre flytter inn, vi tar at du tykker vi trunner av Jesus personliga. Så kommer hallig anden inn, og han er Guds kraft som brøyter det innanfra, sånn at du vilt liva rett. Han gjev deg kraft til det. Ja. For hesa loder til å si fire myskelsens versk, du vorst. Ja. Altså fra vers 3, men siløys jo at euronska, et adgjørn, lett at det ikke en gang være nevnt ikke av middelen som sømmer høylaven. Og jeg held du skiden løgje, et la borteslig tala, et la leislata kjemting, som er ikke sømmelig, men heldur voiding av tøkkun. Til at dette vita tid at ongen hårkattlur, et la eurøyner personer, et la hevisjukur mevur, et la, når som er en avgodadiskare, hever nekran arv i kongadom Kristus og Guds, ongan arv, han som er til og vil være til elskad, han vil det, han vil Jesus fra. Han har ikke Guds kærløyga. Vil du Jesus fra så og elskar God ikke, du er det vrøyenarbad. Du savner det saman vrøye, kvann det du lever, så øker det. Og til du først er fullt byggar,
Ta I døma der kommer, så kommer bare alt om livet. Du savner der nye fire vrøye, møte degen og vrøye, det kommer en vrøyen dæver, dæveren vrøye, vrøyen dæver, han kommer. Romerbrev 2. Ja. Romerbrev 2. Fra vers 8. Tui erst du oumbærligur, du kanst ikke beumbæra det, du oumbærligur om evor, hver som helst ut du erst som dømest. Du hver ut du dømest en annan fordømest du til sjálvan, du som dømest gjerst henne som ting, ja, hvis du gjerst det. Men videre viser og jeg Guds dømer samsvarende hvis handløyga møter tøymen som fremjøslika loter. Og hoksast du hette om evor som dømers tøy som gjerasluka loter og gjerst hinnar somo at du skal kommast undan døme Guds, nå sjåvand ikkje. Etla vanvirist du rykdømmaner avansara gøsko og ivenbærni og lengmøe, og vitandi at Guds gøska løy til lovendingar. Men etter tunnen herløyga og omvendelige hjärsta gøymers tu ter sjálvun nir fire. Gøymers ter sjálvun nir fire, det lagrast opp. Vrøye og møte degen vrøye og oppenbering av rattvisa dømme Guds. Det kommer en dæver av vrøye og en dæver av oppenberingen av Guds rattvisa dømme. Som vi rinda til kvann mann samsværande vi hans versk. Samsværande vi gjerir hans skilta. Til torra som vi tolmøvin avhalne og i velgjering søknast etter dord og høyre og avdeilig løyga av et løyv. Men tøymon tverlinter og løya ikkje sannløygan, men løya avratvise, grymt og vrøye. Tei får grymt og vrøye. Trongslo engist, og på hverja mannasal som gjer ilt, tja jødan fyrst, og øysne tja høytningen. Men dord, høyre og fri til kvann mann som virkar godt, til jødan fyrst og øysne til høytningen. Men her det sånn at verskene tja under flestun frukten. Du kanst ikke gjøre verilig sånn rattvusesversk hvis du er endurfødder, men du endurfødder, bor Guds andi ut der, så vil du gjøre sånn rattvusesversk. Det er frukten av de høyla. Det den endalige urkoman. Det det. Ja. Ja. Vrøyen bøden, la meg finne det, jeg minns ikke hva det jeg nødder sløtja lykka for å finne det på jammer. Efesus 2, fra vers 8. Og tikkun hever han livande gjørst, som var deir og misgjeren og sintun, hver ui, og i farnare tui, til jinko sambarst tøyar hatt i hesa heims, sambarst prinsenun av kraftluftarinnar, tøy anda som nu virkar, og i bøtnun avlutningsins. Bøtn avlutningsins, det fyrsta. Den ande som virkar. Men dette gjør det vi i farnare tog. Og vi blev frelst. Men dette livet vi ikke som frelst. Det vi vendt omfra. Vi rønsa i vi Jesu blaue. Vi Guds anda. Vaska i vi Guds åre. Vi livet høylagt. Vi livet rettvust som frelst. Det gjør vi. Vers 3. Hverja middelen òsne vid atler høtte okkara levna i farnun togjun. Og i gyrndun kjøts okkara. I farnun togjun til færre. Uppfyllande tråaner kjøtsins og hoans, og vauru av natturo. Bøden vrøynar, enta som ærer. Vi varu bøden vrøynar bøden, the children of wrath. Children of wrath. Og et vrøynar bøden ikke Guds bøden. Det akkurat det. Han tåsar bøden som ikke Guds bøden. Teir vrøynar bøden, elskar Gud det så. Vars hva Gud elskar det bæra. God elskar je heimen og okkun öll så nekv at han gav sån øynborna, sån øyngittna omskylda, øyngittna sån. Han døy av Golgata krosset. Her kom God nyer. Og her bløy det, her postre, her åpningren. Teker du med Jesu Kristi av Golgata krosset, så du at elska Guds barn, her vil du endeføtter. Alt utanfor her myrskur og under Guds vrøye. Høyre du gledebåskapen prætikajan,
så først du en chans. Og her åpningen. Her kommer du til Golgata. Kommer du under Jesu blå og blir vasket av Jesu blå. Så tunna synder vaskar av. Og du elskaver, og hinnon elskar jeg. Og hinnon hatt elskar jeg. Her du elskar, her Guds kærløg utheltur. Vreka du Golgata, så du vrøyner bad. Vrøyen var i der, hun stadvek i der. Johannes 3:6-3. Du vrøyner bad hvis du vreka Golgata. Hvis du vrekar Jesus Krist, så elskar Gud slett ikke. Han hever elskat det. Og det en bjerging for der, men hun Golgata. God elskar ikke de som rækker Jesus. De satans bøten, de røyner bøten, de avlydensens bøten, de avlydden, de vil ikke tryggva. Det det som det de det avlydden. Det akkurat det som Romerbrevet kapittel 8 tåsar om, at lydnes vi trunna, lydnes med trunne. Han har kattla okken til lydnes med trunne. Romerbrevet 8. La meg ikke finne det. Ja. Jeg sitter altså ved en bibel som jeg ikke har strik under nekastende, forstår. Til lydnes med trunne, jeg må lukke finne det. Ja, det stend langt her i vers 5. Vi kvarjon tar vi Jesus, vi tar med til nøye og apostladømme. Til lydnes med trunne, mittlen allra tjaua for navn hans herre. Til lydnes med trunne. At høyre trunna boa, men at loja evangeliet, at akta det. Det byrja vi at du tykker imot det, at du tykker imot Jesus. Men, så først du alt Guds år, hette det som tunn herre og frelsar vil. Du frelst fra nøy vid trygg, men hette det som han vil. Vil du fylle honom? Nå er du blivit en lærersvøyner. Vil du lære noe fra honom? Ja, det vil fegen. Det vil fegen. Sjå om du vil det. Sjå om du vil det. Det har en lysande. Fullstendig en lysande. Ja. Det vant du til. Det vant du. Du vant faktisk til det? Det det så sannelig. Jeg så en vantan mann oi. Kalbak. Djevelen var innan. Det lust jo fra honom. Han gjør det seg en affær å komme atter til munn, bedre med bøypen atter, han snæra på sånn. Du glemte at etter jo ikke mer. Han heter Gud, heter Jesus. Og du gavast du. Ja. Heter du Jesus, så elskar Gud ikke. Så er fannende. Altså, hva feiler der? Hvordan kan du gjøre det? Hvordan kan du gjøre det? Salmer 8:12. Salmer 8:12. Tala tid du røyndu vere rattvisi og samkomma. Døma tid ratteliga tid manna sinner. Ja, og hjärsta tid virka vansko. Tid via herskapen av tikkara håndun av gjørene. Inner vantu fremmandgjørde fra mauluvnen. Tar færa til straks, så kjøst som tar vera føtter talande ligner. Tar øytur en så øytri av en høggorme. Tar en så hin deive øytrormeren, som stappar sitt øyra. Som vil ikke gjeva gætur etter røddene av gandakvøren, kvøande bæraste så vyslige. Braut torra tenn og god og torra munne. Braut ut hinnar store tenn, tja tøymon unge leivunnen og herre. Læt tor smelta burstur som vøtten, som renna støvut. Ta i han spenner som boa til a skjauta sunnar örvar.
Lät hår vera som skorner og stitcher. Som en snigel som smeltar. Lät kvönn og øyna tar man genga under. Glättast. Genga under. Som en snigel som smeltar. Du lägger en snigel og en panna, eller han ångstan som kakar. Han smeltar her. Lukka som hin fullbona føingen til en kvinno. Tar øy med sjå saulena. Ja. Hetta bygger David sunna futjen der. Hetta bygger David sunna futjen der. Og hetta det som Jesus gjev sunna futjen til. Og i sørsta enda. Men sagt du ikke deir enn, så en chansur. Men hva vil du ikke? Hva vil du ikke? Og her det at her svika profeter som løya folk og Jesu navn for kjerstan ved. Lurst etter talene kommer annan januar 2013, her som flångt fullføre prest av. Lurst etter henne, de sa ut at jeg hørt vi å drepa. Jeg leser en tekst, her stod tilfeldigvis at Jesus ville drepa. De i møgnjøden og tog tøyro. Og så det at jeg var en breivug, jeg til å drepa og bøten henne, vi slett ikke av nøy bøten, det var slett ikke det som talan dreier seg om i høver. Men det dreier seg om til at fullføringar skulle blekka henne ut. Møgn det her, jeg skulle blekka henne bøkstavlig tidsi harjane og hiva henne ut. Det hva det skulle gjørst. Det ikke vært gale. Det ikke vært forkjærst å gjørst det. Ikke et øynast apette. Og skriva til bisp og kraft at vi skulle ha en ordentlig prest her, annars kommer vi slett ikke ut kyrkjo. Hvis det var kyrkja Jesu Krist, så ble det gjørst. Det finnes jo en satansprest, en balsprest, og en satans svika profetinno til prest. Inni Fuglaveri. Til Marion Beck Øysene. Ja, men til bispor Øysene. Tog han tøvnar ikke en flagg. Han avværer ikke falskje. Ja. Salmer 9, vers 5. To tessvegna og herre god herligana, god Israels, vakna til at heimsøtja allar hinnar høytno. Ver ikkje miskunnarfotler med nøkrun vondun misbrautarun. Sagt du til folk som herda seg, og vondir misbrautarar, og heva angan engur, og vilja slett ikke høyre evangeliet, spotta Jesu blau, spotta til at han deg for døra synder, og at det ber hans blau som kan vaska bort døra synder. Det skal det ikke om. Det skal det ikke om. Her et vers til førja løgting, Salmur 94, vers 20. Skal misgerar haseti hava samfella vi te, som myndar skea edda grant vi øyne lau. Skal misgerar haseti hava samfella vi te, som myndar evnar skea edda grant, skea, det var moin, vi øyne lau. Det skriver øyne lau, gjer øyne lau, men hun skal men hon en rattviseslov, en syndig lov. At voja sodomittar en syndig lov. For jeg løgting at misgjerar hasete. Det var ikke samfunnet vi god. Det var ikke samfunnet vi god. Skal misgjerar hasete jeg var samfunnet vi til, så myndar skea vi under lov. Tor sauna seg saman med svalhins rattvisa, og fordøma hitt sæklesa blå. Det kan ta gjøre. Tar koma nu at mynda mormor og rattvisa lauer som kommer fordøma til rattvisa, men verja at han vonta. Ta han vonta. Men Herren verja moins den så er, og god moin klettur sjels moins. Det kan østene drepa okra likan. Men ein dævor kjemur her som öll skulle rusa opp, og det som har tidsi møte Jesus,
De kommer att jag sitt namn skriver Lussens bok och vill bjöa in i himmelen. Og hinne vil hiva av øngle gods og i eldsjekven. Bispor og Anne Mette Kristensen, og alt de som har fyllt døymon. Alt de som har tro døymon. Alt de som har tro døymon. Fyllt døymon og brøya vei ned i helvete. Hermljøvne 2:14, tøyner profeter hava seg fafongd og favitskutt ting til tøyn. Og tar av ikkje avdekka tøyna misgjer, til a venda bort tøyn fengaskap, men hava seg til tøyn falskar byrur og elvingar til bortvising. Tar bo av falskjen falskt, tar bo av falskjen til som elde. Det var falskar byrur. Det hadde en byrur, men det var bare ikke en byra for herran. Det var ikke en byra som lå av Guds hjärsta, som tar at du finnes av sitt hjärsta, og tar tala av ikke fyr god fra gode. Det som tar bo av, som svigarprofetene bo av for falskene, det elvde til borstvising. Det elvde til det god måtte støyde det fra seg, hvor det er utleggt. Tog at frukten var at falskene fortsatt i synd, og tog jeg tar avdekka av ikke faktisk synd, tar hold av henne, tar krekk av henne, forsværa av henne. Jeremia 9:15. Sva sier herre herligane, god Israels. Så jeg vil føre om man iver henda sted, og om man iver atler hennara bøyer, alt det idla, som jeg har lyst med det tog. Jeg tog jeg tar av herst, synar svøyrar, jeg tar måtte ikke høyra mun i år. Til det sier jeg det. De som hører sånne svøyrar og ikke vilja høyre evangeliet, de er vrøynar bøten, og de får at det samme som de finner her. De får ilt helt om man livse. De drekka grudjene av herrens vrøye. Det gjør det. De hesta vrøye og grimt og illvilja. Og de savner seg nye fire vrøye, og i møte degen av vrøye. Og det får Guds vrøye. Men også i Jeremia døven fanns en løvd av rettvusen falske, av falske som elskar i Herren. Det stender her i Jeremia 14, vers 20. Vid virkjenne og Herre vara vansko. Sagt du, det var pastor av som falske, det var også smitta av du sådla så. Smitta av du sådla så, kanskje hadde det sett og ikke tal et du, og følte det, hadde ylt av du. Vid virkjenne og Herre vara vansko, og misgjerna tja varum fetron. Misgjerna tja akkurat fetron. Virkjenne vid, til vi hava synda i møtet her. Ikke stiknast vi okkon, fyrir navnstun skuld, vann det ikke ha sett durdartunar. Minst til, braud ikke sottmalan vi okkon. Braud ikke sottmalan vi okkon. Her er falskene som kjenner Guds sottmala, som stand under Guds sottmala. Braud ikke til sottmala vi okkon. Her som det finnes et folk, som kjenner Guds sottmala, og sier vi god Herre, minst til sottmala vi okkon. Og der det sottmalen Jesu blaue, minst til, ja, det det som han kjenner, og det det som han skal bjerga. Det det som han bjergar, det det som klunkast til hans herre, det det som krøtjast til hans herre. Det det som sier, Herre, jeg slipper der aldrin. Han slipper der ikke. Vil det nekkar som slipper nøkron, så slipper du honom. Ikke slipper noen. Det er det at, som onker har sagt, at kyrkjan og de kristne og møynihøytene, de som sier seg, taler for god og sier seg trygg av bøyblene, sier seg være årsens folk, og det gjør ånga møyning utan det er det. Det gjør ånga som de sier, gjør nekra møyning hvis det er trygg av bøyblene. Og tror du bøyblene, taler du bøyblene, så er hon til en myndeløgje, og så kan du ikke vente der fra nøkron som hun sier. Så er alt god over rett i ødelen som han sier i bøyblene. Og tog er det folk fer og fersar korruptar bøybler i det. Det er faktisk fra Asjandra Øynefors
framöver till tar korrupta biblarna som kom fram ta. Det frafall. Och det blir bara värre och värre och värre. Till här och jag kommer vi till rött. Och simpelt en klättor igen. Här stand jag. Här stand jag om så ska stanna ensam till lika fort alltså. I stand här flöjte. Så då flöjter det ut. Ja. Nej till Guds år alltså. Det här som och tjäna. Föringar som väntar sig från god och kunde bara glädja sig till att stå i helvete. Salmer 19 säger hinner vant och skulle vara vänter in i helvete och alla tjaunar som glömmer god. The wicked shall be turned into hell. Helvete ett rum. Helvete ett allmäktigt rum inne i hjärsta gäraren. Nere i hjörne. Här ett allmäktigt rum. Här bränner. Här färdas salar så de glätta av. Och alla tjaunar som glömmer god. Det samma. Tjaunar som glömmer god. Färjar har det kristland. Det som nu gånger fyrir sig, det har ikke kunnet funnet sted under 25 fors. Det har ikke funnet sted. Folk hadde øtast i støven i det. Øtast. Og det gjør jeg. Her kom det. Jeg sitter i bleie her. Og bleie. Jeg visste at det stod i salmen någonstans, men hver, du vet, jeg vet ikke. Nå fann jeg det. Jeg har skrivet ved sånn av aufrelster prester. Aufrelster prester. Anne Mette Kristensen. Anne Jesse Mette Bell Kristensen. Og jeg vann Devilshødd Frøriksson. Sodom og Bispor. Og prester. Tar som ikke bare fullstendig røyner og bøyner og sier det pura og tar som ikke tør å si det. Tar som ikke vil ta under en flagg. Ja, jeg gjør det et innslag, tankanalen ble stegget, altså, jeg har til innslagen for en halv år siden. Tykker nødja religion anosisma. Og så her føregjøkene ble og vidgjør det uttales fra presten. Helten av presten var kavhøyden devlar. Det var ikke vel. Så forteller jeg der firmaer til at det er okkur prestafella og de aller fleste prestene her imot av voja sodomitter. Jeg var bare til at jeg kan bare døme at etter tar uttalelse ikke røynebøyen. Jeg har ikke alle av dem i røver. Salmer 3, vers 16. Men vi hin vanta, sier god. Hvert hever to vi at gjøre kundgjøre munar avsettingar? Etla at du skuldest tidje mun sottmala ut i munn. Hvert hever Anne Jesu Mettebell, hvert hever Marion Beck, hvert hever Bispor, hvert hever Maina Svartalui, at gjera vi at kundgjera Guds avsettingar. Etla at heka Guds sottmala ut i munn, hin vante, tan som i møte, tan som drever falskje vekk, tan som drever falskje etter Satan, tan som vil hava falskje ut av brøya vi, i møte Guds avsettingon. Hva var han at gjøre vi at teka Guds avsettingar i sin munn? Anki. Vi til at du hetast løybøyning og kastast munne år at til. Ta skal ikke Guds år, ta kastet det etter seg. Lekka det vekk. Jeg skal ikke at her. Og så finner jeg der akkurat det her damer meg. Han kapitlen her, ja, hatta, og så, men så brøyta det, bronkla det, du vet, til at passa til sånne humanisme, så tålsomme, så sånne omfevning av syndaren, og hans er synd, og han skal bare slippe fortsette. God elskar det, og det gjør han iver høver ikke. Du er røyner, bad. Hvis du vrekker Jesus, så elskar god det iver høver ikke. Og heta god onker folk, det kan så lukka trygg hva han gjør. Er du en herd av satanist, eller en herd av Guds evnoktare, som heter Guds ord, heter Jesus, heter kvart misjonshus du sørst, hver er kyrkjo og Guds folk og Guds ord, heter alt godt og rett og satt og rundt og bøynt.
så heter god til. Og det egentlig, det bottnar ut i at du skal ikke som Jesus. Guds kærløg å finne og Jesus. Bare her. Ja, den finner det. Rom 9, vers 13. Som skriva stendur, Jakob har vi elska, men Esau har vi heta. Du måste ikke heta. Du er ångane heta. Det heter God som heta Esau. Han heta Esau. Han elskar Jakob, han heta Esau. Ja. Kvoi? Tog at Esau skojte ikke Guds arv, han skojte ikke Guds signing, han selte henne for en vær av mæte. Han elskar henne heim, han ville ha vinning her og nå, og han selte Jesus for 30 silverskjeklar, kan man säga. Det mynd på føringen det, han elskar heimen, han elskar sånne pengar, sånne bilar, og så et arbeid, sånne løn, og han søker bare heimen, han skal ikke god. Han blekker god at hun sin rik. Esau har vi heta, sier god. Ja, heta god en Esau ta, så heta god en Esau i det. Noen folk vrøyen av bøten, så det under Guds vrøye. Eulutensens bøten, vrøyen av bøten, de trykker vi ikke, vil ikke trykke. Guds vrøye vil verande av dem. Hun her nå, hun vil bare verande. Og hva synes jeg det rundt vei? At hun økest, og de samles her 9-4, det et lager som økest. Men det lagret kan tømmast. Det kan tømmast. Tog minnes du at Jesus ute i Getsemane, han sa en bikar, kyrkjan kallar det kærlik, det var ikke en kærlik, en bikar, som han skulle drekka, hva var det Guds vrøye iver sint, ikke hans er sint, iver okkara sint ble løgt av Jesus. Han drakk Guds vrøye for i tøyna og mynna sint og alle heimsens sint. Han heimsens frelsare, men du måst takk imot i honom. Du måst takk imot i honom. Det ikke automatisk, disse tingene ikke automatisk. Det vil båt her, det vil ratt her, du har ratt til det. Du kan takk imot det. Bare vil jeg si takk, sier Jesus, Herre Jesus frels meg, kom møt meg, og han gjør det. Johannes 8:12, men så mången som tog imot i honom, til torra gav han mått, kraft, det har det andan, at gerast sinner gods, enn ta til torra, som kvært tryggva, og navn hans herre, tryggva Jesus Krist, Herren Jesus Krist, og du skal være frelstur. Det ikke mer enn det her det byrjar, det her God flyter inn ut ditt hjärsta, det tar du trost, Jesus er. Trost av Jesus Krist. Halleluja. Det underfullt. Det simpelthen underfullt. Ikke Gjerninger Apostlarna 16, vers 31, fra 30. Og før det tar ut og sier, Herrar, hva må jeg gjøre for jeg vil være frelstur? Og tar søtt og trygg av Herren Jesus Krist, og du skal være frelstur og hustutt. Trygg av Herren Jesus Krist. Trygg at han han som han Trygg at han døg og galgat av kross i fremse sinter, og tog var uirokna her. Trygg av han. Nu får du til 1. Johannes brev. Trygg av Herren Jesus Krist, og du skal være frelstur. Det det som det som ikke tryggva. Her Guds vrøye. Men hva vil du? Men det vet du i hjärsta. Hvis du vilt, så sier du ja, og så kommer god til du. Hvis du ikke vilt, så sier du til hjärsta nøy, du sier nøy, så kan han ikke komme til du. 1. Johannes brev 8, fra 6. Om vi sier at vi har samfunnet vi han og gengur i myrkere, så likva vi og gjør ikke sannløykan. Men om vi gengur i ljøsen og så han i ljøsen så har vi samfunnet for vi annan,
og blau Jesu Krists sonar hansara, rønsar okkon fra allare synd. Blau Jesu Krists sonar hansara hever rønsa med fra allare synd. Hvordan vi tar gau? Edla gaua, hvor du erst, som hevdas verst, kom til Jesus kom. Alvarat hos. Så er det kapittel 2, fra vers 8. Luttle bøten må inn i hese ting skriv jeg til kun at det syndi ikkje. Om nekka med vår synte, vet heva en sekførere tja feirdom, Jesus Krist til rattvisa, en sekførere, og en som fører okra sek, og en som verger okkur, og en som forsverar okkur. Det vil si her en akkærer, hvor det heter Satan. Han sier, hikk, kan han gjøre det her, og det er sannøyt. Men her er en forsvar, men vi teva. Vi tryggvande. Men det som vreka Jesus, han kan ikke forsvara deg. Du, hva forsvarar han vi? Jo, han sier til feir, gode dommeren, altså. Han sier til, minst til hva det gjør det av Golgata krosset. Hesen personen har tidsi møte. Så er skulden vekk. Så kan akkæreren ikke sia. Men er det folk som ikke, ja, jeg døy for hverandre her, men han har hørt evangeliet, han skal ikke slett om meg. Ja, så er det sannøyt. Helt du god elskat han, det er nøyt til å gjøre slett ikke. Heta du Jesus, så heta god til. Og det er til nekna skilt. Til nekna skilt. Så er det en Esau. Og du får til helvete. Du er det vrøyner bad, et avlutelsens bad, og satans bad. Så stender her i vers 2, og han, hvor Jesus Kristus, fire bøtingen, han har gjort bøt fire, han er fire bøtingen. Hvis du hever han, så hever du fire bøtingene, som er gjort. Og han er fire bøtingen, fire okkara synder, og ikke fire okkara øynans, men øysene fire syndene til at den høymen, øysene tøyner. Men her er det som ikke skal om det, han ferdig ikke, han øyer ikke til automatisk. Dette skal prætikast ødlun, vi standa ødl, lukast ytla i fyrda, i fyrda i øynor sjående. Markus 16, fra vers 15, og han sier vittor, fære tiden i allan høymen, og prætik ikke gledebåtskapen, for kvarjen skapningen, turhøsten skapninger, prætik ikke for det her nu på nu. Han som tror av Jesus. Han som tror og være døpter, plups under vatten, ut av tattavattene, under vatten. Være døpter skal være frelstur, men han som tror ikke skal være heldømter, shall be damned. Damned. Det er enda litt, det er tunn evige støva. Damned til dømder en endelig dømur. Leser vi det og i bibelsk kontekst, så er det glatt av oss. Hva hender vi tar imen? Helvete. Åpenberingen, siste kapitlene her, bøker var opplatt en løvsens bøk, hvis du navn ikke den skriver her, og i eldsjekven. Og hva er det til? Ja, det er Lukas 16 til helvete. Og så brøyde det til Hades, og det er røyke, og ditten datten. Helvete. Hades vi ser Hades den til Lukas 16 i søvn, ikke luktelse, det er en søve om rykamann Lazarus. Hvis jeg stender Hades, så er Hades defineret av sånne kontekster. Og hva er det? Ja, det er ikke, vi definerer ikke bibelord ut fra grisk Eliatene. Høyen grisk rit hadde en æra homynd om helvete. Men Bibelen, hvordan lyser Bibelen helvete? Det er det som grisken øyder Hades, og hebraisken øyder Gehenna, men ensken øyder helvete. Og førsken, øyder hell, og førsken øyder helvete. Hva er det her først? Det er en eldur. Det er en eldur. Lukas 16 fra Nujan. Lukas 16 fra Nujan. Det var en av oss og rygge mevor, som var kladder i purspur og funtloin,
og gleddist marglætislian kvønte. Og det var en av oss bittare nevnt Lazarus, som var lagtur vid hans rapporter fotler i svaren. Og troande jeg være metta vid målen som fotler fra båren og tjatt ryggamannen, her at rett kom hundan og slåkt og svar hans herra. Og det bare jeg bittaren døye, og var av anglonon båren inn i feng Abrahams til i paradiset. En rujtje med avren døye øysene og var gjerraver, og i helvete litter han opp eionsøynen, verande i punslun, og ser Abraham lekt bortifra, og Lazarus i fengtjansara. Og han gjeilai og sier, feir Abraham, hev miskun iver med og sendt Lazarus, at han må dippa tippen av sin fingre i vatten og svela tungomunnen. Du det punslaver og i sin loa. Punslaver og i sin loa. I am tormented in this flame. Han var jo en elde, og han puntist. Ikke bare puntist, men han ble punslaver, tormented. Det var onker som utøva i punstland av han. Det var onker som punti han her. Djevelen og djevelar hans herre. Men Abraham sier, sonur, minst til at to i tunne luftstøy tøkst vi tunne gautingon, og lukkaløys Lazarus idlotingon. Men nu han trostavur, og to erst punslaver, thou art. Og i avløygan det en nu støva. Det ikke jar og morgen ditten datten. Det i relasjon til tøyna videre, og i avløygan det bare avvitt. Her det hva du erst. Han trostavur, Abraham altså, Lazarus, og to erst punslaver, rujimavur, som levde i sus og dus. Ikke gav skøyte god i en tanka. Ikke tog sint i en lojande mann som la vi hans rapporter. Vil det ikke djevun nekka. Bær elskar seg sjálvan. Og omframt alt detta, og i middelen okkun og tykkun det et mykje svølg fest, og en djegv, altså svølg. Så at høyr som vil du ferast hianfra til tykkara kunne ikkje, og heldur kunne tar ferast til okkara som vil du komme hianfra. Ta sier han, bygge til tessvegna feir, at du vil sendt han til husar feirsmunds, til at jeg har 5 brøver, at han må vittna fyrir tøymon, at ikkje tøyr øysene kom inn i hetta punslested. Nu han kommet her, han forsendet han slipper anka djodator, send okra fra tøymen deg og vittna fyrir munne bodjon, at tøyr kom i øysene. Hva sier Abraham? Abraham sier vi han, tøyr heva Moses og profetanar. Vi tar ikke bare Moses og profetanar, vi tar Nudja Testament i alt. Evangelien, gjerningar apostlene og Paulusar brøv og restene, de allmenne brøvene og oppenberingsene. Tar heva Moses og profetanar, let tar høyra tøyr, høyr til Guds ord, lust etter tøy, og takk vi trygg med du kanst. Til den øyneste bjergjeng. Og han sier nøy, feir Abraham. Han sier nøy, han ikke skøyt om det selv, hvor han sier, han er ikke kvattl. Han forstår slett ikke viktigheten av Guds ord. Guds ord det viktigaste å gjøre. Men om ein fører til tarra fra Tomon Deio vil jeg ta vende om. Og han sier vi han, om tar høyre ikke Moses og profetanar, og heldur vil jeg ta være sannførder til at ein røys fra Tomon Deio. Ja. Trygg Germonen. De som tryggva Jesus. De som tryggva av Jesus. Og hans versk. Og hans blå. De får Guds rattvise. Som Jesus har vunnet okken. Jesus har oppfyllt Guds rattvise. Halde ikke at kommet at avteka lovene profetene. Kommet at oppfylla. Han oppfyllte det ved sin løyve. Og så gav han okken det. Han oppfylte det ikke for seg selv. Det var ikke for å pregva at han kunne, eller at han var. Nei, han gjør det akkurat vekkene. Han måtte leva rattvust. For å være en rattvusser, men det var det som han var. Han levde rattvust til han var rattvusser og rattvusser. Men han gav okken sine rattvusser. Vi frelst i hans løyve i østene. Hvem det som Jesus levde, hver det hvor hans løyve var
ett steg i uppfyllningen av Guds rättvise, mina vägna. Han gav mer sina rättvise. Hei han synte øyne for så hei han ikke kunnet frelst meg. Men han gjør det ikke. Han kan frelsa til østene. Halleluja. Ja. Det underfullt. Valsigna han øyde takke mot Jesu. Jeg får jeg be for der bort her nå. Herre Jesus, frels vi om han som lurt etter meg. Lett han færa nere knæ, bodja sin knø og takke mot det her. Og i Jesu navn, møte honom, hedla henne, hver det så og frelse vi kommande i Jesu Kristi Nazareens navn. Løyta Jesu Kristi Gudssonar døra bare blå, og du skal være frelstur. Halleluja. Og i Jesu navn. Amen. En pikkel liten vimersing til et her i morgen. Jeg hukte etter sånn kjørskvalde, Arne for å sove. Hver damer ofte vel hitje etter innsløven og Arne legger det ut. Så hukse vi med her, hvordan herlig er ferdig ved bispe. Sera. Jeg kallte henne en helvedesvika profet. Jeg kallte han 4-5 en helvedesvika profet. Bisp. Det tog at just ui tøyne ta i bardagen stav dette malet, byrja jeg standa dette malet, og i fyrjun, i 2012 og 13. Da kommer det fram, og det kommer fram mot det allmänna rummet. Alle fjellmilane tås om det her i en høyla viko. Det som er ditt med å si vi fullfører prest. Og tar kunne ikke feisa det, hva jeg har sagt. Tar kunne bare rønja det, at jeg har hørt vi har drepa. Det er jeg slett ikke. Onkel sækfører i havn kan av ta mål, lusta etter ljøvføylene og alt det her, at det var et mål. Jeg fikk vite at jeg kunne være kattlaver inn. Men etter tog en 2 viker, så fikk jeg et brev, vi da kan det her ikke komme etter. Målet fettler. Men vi fylgja vittar, skriver det så. Vi tar eia vittar, her ikke har eia vi. Ikke nok som helst. Men jeg gjør det til en kriminell. Og så snakker jeg med bisp. Han toar somelinjo. Han fordømer meg, og han verger henne. Hon slipper å fortsette som prestor. Hon skulle bli kort fra. De tryggvande, de frelste i landet som jeg snakker vi, og hvordan ser på 2-mannshånd. De klappar meg og sier at vi halte vittar, du er så dundrande ratt. De vet det. Selv de eldre og ødl. Og ongen frelster tryggvand som er i ordan, og i landet som jeg snakker vi, heldur vi bispe. Jo, onker blind inn i kjeldene. Onker dum, blind, økumenisk, starblind, nisser. De halda vi hånden, men samme gjer, tøymen kunne ikke størvis takk okken ned, utan til at vi be for dem og rønne at snakka skil ut deg. Men, ja. Når bispor som høtti i folkekirkene, som alt falskje, 40% av falskene er folkekirkefolk, det er ikke på han. Han heldig vesen her. Så kan det ikke være noe, han er høyt lærd, han do så vel, at da man så vel. Selv når jeg de trygg på han, da man vel. Her kommer han med hvor kolddømer at her, råpa var skau om til at nå er prester som taler 4 vojing av sodomitten, og bispor fordømer han for å gjøre til og forsvære henne. Alt folk er forganta. Alt folk ser dobbelt, ånden ser neka. Hvor? Til hyren er falskur. Hyren er en helvedes svika profeter. Ta vårt god, og vi hånden av hjertet sier det. Tøy vil si at hon, Anne Jesu Mettebell, er en helvedes svika profeter. Jekvann Fryriksson er tutsjofaldur. Han har gjort størsta skeia som hoksast kan i fyrjun. Det er han.
Han får etter høtten og luks ned i høyt og hole helvete. Hvis han ikke så dundrande vender om, og i sekk og øsko. Hvis han ikke neste fer til han taler, og i domkirken i havn, kommer fram og i setjaklei, vi øsko opp i høtten, og skriver at tversøyer lengt leserebrev, jeg har tidsi så dundrande feil, fire djeve mer. Jeg må avvære dekkon, at tid som liv og gjesten her til det er helvete i vanto. Jeg har avbyrd at avvære land og folk. Og det har vi ikke gjørst. Han er heldur, han er liffra vittu, han er liffra fyrdu, han er spent. Han er spent som og løgnet som teg. Det hever han. Og så hever han av og til, ta han over i ødnar vinte, så hever han tidsan er masko på og spalt som om han er øyna okkon. Han er slett ikke øyna okkon. Slett ikke. Iver høver ikke. Det måste du ha suttja. Du måste du ha skilje mittlen kvært er kvært. Kvært er Guds rujtje. Og let ikke dara nokon gullkrossi. Nokrar fromar rødd. Let ikke dara av tog. Hver finnast største satanister? Skal si det hver største satan? Hver finnast satans tænarar? Tor finnast. Og i kyrkjon. Det her satan kommer, hvis satan kan, så kommer han inn i kyrkjona, og han stender og sier, og i talarstålen, jeg hever god nu sagt. Søtna Korint, 11, fra 13. Ty jeg slugger er og falskjer apostlar, svika fotler verska menn, ombrøydande seg sjálvar, ui apostlar Kristus. Tar er jo ikke apostlar Kristus, men tar ombrøyda seg sjálvar, tar spela komedio. Og tenk hva bispor gjør, han er en klovn. Ja. Han er en hva øydrata? Ja, han er en klovn. 2003, her er loj. Så har han vært bjau over nere i Norrland huset at tala til hatt og hatt. Onkel talar, det var. Og så skulle det ha bisp. Så vi er kristen, sier vi, navnkristen, hardkirkjelir, høytningar. Og få bisp å spela clown for dere. Til onkel synergi-rastevn. Det var synergi. Og til hver talar, bispor. Hva talar han? Tålsemme. Han største satanist i førjen. Tog han til henne satan i Jesu navn. Vers 14. Og ånden undran tog jeg satan sjálfur ombrøydest og en ljøsångel. Satan sjálfur ombrøydest og en ljøsångel. Tog satan kommer, så sørste han ikke alltid vi hatt noe helle og kvusle og det. Når han kommer som en ljøsångel, men du sørst hver han er. Han spiller komedio. Han færsalt det større smule, alle tennene glidra, og han glansar, og han luktar vel, og han er flottur, svartar poleria skekvar, eller en prestakjola. Og så sier han der ligg. Og du trurst honom. Og han talar ikke for Jesus, han talar for Satan. Vers 15. Tøy det ikke mykje ting hansara tænarar, hvers tænarar? Satans tænarar. Hansara tænarar, øysene veri ombrøyter som tænarar rattvisenar. Tar ombrøyta seg til å lujtjast, vera som om tar skulle være tænarar rattvisenar. Men tar det ikke. Hvers ende skal være samsværende vi tar av versk. Hva kan man stave i?
tar ende, tar dømer, være samsværende vi tar versk, det som tar verilig gjør det, tar tant og satan i Jesu navn, spalte komedie, tar ombrøyte seg ivrig apostlar Kristus, og vært det ikke, tar få en løn som samsværer vi tar versk, hva få tar helvetes eld, gjør så vel.